Altså, jeg ble da oppmodet, vet du, ikke sant, til å tippe resultatene mellom Kristiansund, som vi sier der, vet du, og Molde, ikke sant, ja. Altså, opprinnelig hadde jeg jo tenkt å tippe 5-0 til KBK, ja. Men altså, etter at nå Molde dreit seg ut, unnskyld uttrykket, mot Ålesund og tape med 5-1, ja, så doblet jeg. Altså, det er ikke noe tvil, det er ikke noe problem å slå Molde fotballklubb. De har spilt, og de spiller ræva fotball, ikke sant? Ja. Altså, de er jo asfaltert fra halsen opp i hele gjengen, ja. Og så slår de, det er pari, men Kristiansund, eller KBK da. Altså, vi gamle karene sier Kristiansund, ikke sant? Det blir en helt annen skål når de kommer opp til Lerkendal. Da blir det ikke håp inn i hengings nå lenger, nei. Og som jeg minner om det, at serietabellen, ikke sant? Den er ikke klar for etter at potetene er plukket opp, ja. På Yorktalen, nemlig. Men lykke til, Lella, vet du, det er å stasje våre opp på øverste nivå, ja.